Hei sånn, mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til denne video. I dag så har vi faktisk 5 positive og 5 negative ting i video igjen. Og det er utrolig god stund siden vi har gjort. I dag så er det, som dere ser i tittelen, 5 positive og 5 negative ting om sosiale medier. Jeg tenkte å ta sosiale medier bare på grunn av at spesielt ungdommer i hvert fall bruker mest tid på egentlig i livet sitt. Bare sånn, så alt er sosiale, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, hva noe inn det er, LinkedIn, eller hvilke sosiale medier du bruker, det, ja. Vi kan egentlig bare starte med 5 positive, som er da, jeg tenker litt inn på meg selv, hva er det jeg bruker sosiale medier til? Og da kom jeg på en ganske fort ting, i hvert fall i forhold til YouTube, at det å del videoene mine på Facebook, eller på Instagram, eller med Snapchat. Så det er liksom den første er at du kan enkelt spre budskapet ditt til utrolig mange personer. En bedrift da, si Elkjøp, som får inn et helt nytt produkt, den kan bare dele på Facebook, så vet alle det mye fortere. Bedrifter kan også ha sånn kundeanmeldelse-greier på Facebook-siden sin, der de får mye bedre kontakt med kundene sine. I tillegg så kan du dele hva du har til middag, hvis du har lyst til det på Instagram eller hva noe inn i. Så, ja. Nummer 2 på positive, det er mye enklere å holde kontakt med personer du ikke gjelder akkurat treffe hele tiden. Enten om de bor langt unna, eller om de er opptatt med jobb, eller ja, hva noe inn de holder på med, så er det mye enklere å få kontakt sammen. Det er, du kan sende en snap, du kan sende melding på Facebook, det er liksom, det tar 2 sekunder, så har du snakket med dem, liksom. Nummer 3, på alle sosiale medier kan du lære ekstremt mye. På Facebook så er det utrolig mye innlegg som blir delt, det er det som er, ja, som bare er utrolig lærerikt. Snapchat er sånn story-greier, sånn, hva heter det, sånn hvis du går helt bort til siden. Sånn aktuelle greier på Snapchat. Eller hvis du går helt bort, sånn, så har du masse sånn VG, Mashable, IGN, alt sånt der. Det er ganske sånn rare ting egentlig, men det er egentlig ting som er utrolig lærerikt også. Så ja, bare ekstremt mye ulikt man kan lære på sosiale medier. Nummer 4 er at du kan enkelt få med nyheter, hendelser som foregår på helt andre siden av verden. Ja, før så vet jeg ikke hvordan de gjorde det, i hele tatt. Før til evig, liksom. Fikk de til seg? Fikk de til det? Jeg vet ikke. Jeg levde ikke på en tid, så jeg har ingen liten anelse. Og nummer 5, den aller viktigste som jeg synes, er at sosiale medier skaper jobber. Du har bloggere, youtuberer, snapchatere, instagramere, det er liksom, det er mye flere som kan bli influensere, som det kalles da, altså folk som er med å påvirke da. Om det er for eksempel folk som snakker om nettmobbing, liksom hvis for eksempel Daniel og Simon som er ekstremt flink på det der, og noen som for eksempel sykdommer, eller noen bare som snakker om det, og så er det, får flere med seg, og ja, det er bare jobb, da må det jo være ganske stor da, men det er mye flere som kan være med å påvirke andre da, på å hjelpe dem opp, kan du si. Så det var egentlig de 5 positive. Da kan vi gå over til de 5 negative om sosiale medier. Det aller første som jeg kom på, det er at det er ekstremt enkelt å bli distrahert. Enten om du skal jobbe med skole, eller om du jobber, eller hva noe inn det er, så er det ekstremt fort å gå inn på Facebook, eller Snapchat, eller Instagram, og bare, ja, da sitter jeg i flere timer, kan jeg. I hvert fall er jeg sånn, hvis jeg skal jobbe med skole, så er det sånn, jeg går inn på Facebook da, og så blar jeg gjennom feeden min, så tar det opp, så har jeg satt der i 20 minutter, eller går jeg på YouTube, ser jeg 1 video, ser jeg 2 videoer, ser jeg 3 videoer, liksom, ja. Det er ekstremt enkelt å bli distrahert hvis du skal jobbe med et eller annet, som er ganske negativt, synes jeg. Men det er liksom ingenting sosiale medier kan gjøre med, men det er bare opp til deg selv, egentlig. Men jeg håper dere skjønte hva jeg mente. Nummer 2, det er at det kan være veldig enkelt å dele litt for mye på internett. Ikke sånn, altså, det kan tolkes litt feil, men liksom det kan være små ting som du tenker ikke har en dritt av ting som kan skje, men som senere i livet kan ha en ganske stor konsekvens.
Nå har jeg ikke akkurat et eksempel på hva, men ja, det er liksom, enten om du deler bilder av deg selv, eller om det er status, eller ja, hva noe enn det, så hvis du deler det, så er det stort sett deg forever, liksom. Det, ja, det blir kopiert, det blir lagt ut flere ganger, det er sånn, det spørs litt hva det er, men hvis dere skjønner hva jeg mener, at det kan fort bli at enkelte deler litt for mye noen gang. Nummer tre, det er avhengighetsskapende. Som jeg snakket om, så er det enkelt å bli distrahert, men det skal være veldig mye til for at du blir sånn skikkelig bort av det, men at du bruker, det kan jo bli at du bruker veldig mye tid på sosiale medier, og liksom erstatter sosiale medier med virkelig liv-chatting da, på en måte. Hvis dere skjønner at du sitter heller bare på Facebook og chatter med hverandre, enn å møtes og chatte, hvis det ga mening. Og da blir det bare at du sitter på PC-en i stedet for at du er sosial i virkeligheten. Nummer fire er rett og slett nettmobbing. Det er bare nettmobbing i seg selv. Det er vært en stor del av sosiale medier. Ja, bare generell nettmobbing er vært bare ja, en ekstremt shitty ting med sosiale medier som vi ikke skulle ha der. Det er bare, jeg skjønner egentlig ikke hvorfor folk skal drive med det, sånn generelt. Nummer fem, og den aller siste, er litt i motsetning til det at jeg sa at du kan lære mye i positive, det at det er relativt mye som blir delt som ikke skulle ha vært delt, for å si det sånn. Om det er vold, eller om det er overgrep, liksom alt havner på Facebook, og liksom mindre folk som, altså litt små kids som ikke bør få med seg absolutt alt som blir delt på Facebook eller på Instagram, eller så det blir, kan bli litt for mye for enkelte, og det kan skade hvertfall sånne små kids i forhold til hva de blir oppfattet for da, liksom, om det er hva noe enn det er, så er det veldig mye som ikke skulle være delt på Facebook og Instagram og Snapchat og ja, bare alle sosiale medieplattformer, Twitter, jeg har ikke nevnt Twitter, så jeg har så vidt nevnt Twitter, men det er jo en del av sosiale medier. Så ja, det var de fem positive og de fem negative ting med sosiale medier. Er du enig eller uenig i mine påstander, så hit it up in the comments, så håper jeg dere har likt videoen. Hvis du har gjort det, så er det utrolig stor pris på uttrykket. Like på videoen, abonner deg på denne. Gjerne sjekke ut linkene i beskrivelsen, så snakkes vi en video. Dette var min kanal, ha det bra!